For at han skal undertrykke en hel by, er svindyrt. Det er en dyr krigføring. Så Konstantin kom på noe kjempelurt. Hei, de her er Kristusfolkene. Plukker vi ut, og så lager Konstantin det vi i dag kaller Bibelen. Og det er derfor den på engelsk heter Authorized. Ikke sant? Authorized Bible. For den er autorisert av Rom. Den er godkjent av Rom. Vi må alltid huske, kong Sverre var gnostisk kristen. Gnostikere er bannlyst av paven. Fordi gnostikere henter sin kunnskap fra alle religioner og alle livssyn. Alle livserfaringer. Og det kunne ikke de godta. Det var Jesus Krist eller døden. Kvite Krist eller død. Ikke sant? Og det fungerte helt fram til 50-tallet. For på 50-tallet fikk de et problem. Du får ikke fri sex, fri flyt av all slags umoral hvis folk skal gå i kirka. Ergo, vi må komme med noe nytt. Demokrati. Nå skal vi kaste de kristne moralbegrep og prinsipp ut av familien. Vi skal liberalisere sexen. Vi skal ha barn med all. Det skal ikke spille noen rolle. Alle skal få hjelp og bla bla bla. Hjelpa heter for barnevern. Og dere vet jo alle hvordan barnevern er blant splittet familier. De er ikke til det beste. Og så, i demokratiets navn, kan vi liberalisere det vi tidligere har dømt folk fra gård og grunn for å gjøre. Nå har vi liberalisert det, for nå må vi ha confusion. Nettopp. Confusion er ordet for den nye generasjonen. Men det er altså Talmud. Altså det er mye det tapper i Talmud. Riktig. Det har du sikkert fått av. Ja, nei, ja. Alt ikke sant? Det er sex med treåringer til at og bla bla bla. Ja, ja, ja. Det er så grufullt at jeg kan ikke tenke på det. Men, og grunnlaget til at de gjør herre, det er for det første, for det ligger i deres perverse natur. Nettopp. Eller, Roms perverse, eller frimurelosjen sin perverse natur. Riktig, ikke sant? Det er jo en fallik-symbol-religion. Ja. Ikke sant? Og gjennom at det er det, så må de tillate alt sånt. Og hvis de klarer å først splitte høvdingesamfunnet, så splitter de storfamilien, nå splitter de kjernefamilien, og så sier de alle sammen er gjennom av staten. Derfor kan staten gå inn og ta et nyfødt barn rett fra fødeavdelingen, uten at noen gjør noe. Prøv å gjøre det for 200 år siden i Norge. Og ikke komme ut av sykehuset, for det vil jeg ha selv. Du stjeler ikke ungene til folk, og du slipper unna med det. Ikke sant, det har du aldri gjort i Norge før de siste 30 år. Med mindre du var tater eller sigøyner. Eller jøde. Jødene var heller ikke velkommen i Norge. Jødeloven. Ikke sant? Den sto der, den. Ja, den sto der, den. Og i jødeloven var det en paragraf 2. Heller ingen tempelriddere skulle få lov til å komme inn i landet. Og slå det burde de få tilbake da. Ja, ikke sant, men den loven fjernet dem. Og så innførte de Rockefeller Foundation og personnummer i 36. Riktig, riktig. Og så kom krigen, og så fikk de rydda vekk de frimurerne som sa nei til Illuminati. Og så tok Illuminati over frimurerlosjen ved å lage fullstendig forvirring. For nå heter ikke lenger frimurerlosjen, dette er frimurerlosjen, Odd Fellow, Rockefeller, you name it. Ikke sant? Saksedøttere, Rebecca-døttere. Ikke sant? Alle er damelorsene, ikke sant? Og det er jo litt artig, for jeg har boka til Roger Karsten Aase. Og da sier jeg til så mange folk, hvilken tillit har du til lensmannen din? Når du tenker på at han på kveldstid driver å slå seg selv i høyet med gummiklubbet, dett bak i et laken, legger seg i en likkiste som lukkes, så kakker han tre ganger på en likkista, så står han opp igjen som et nytt menneske. Hvordan? Tillit skal jeg ha til en mann som holder på med sånt på fritid. Men det er utrolig mange som... Ja, altså, hver eneste lensmann, hver eneste politiker. Hver tredje menneske her. Ja, ja, ja. Det er enormt rundt det der, sånn. Og det er det vi er nødt til å peke på, og fortelle dem at den galskapen der, som gjør at du kaller deg selv for borger, og så kaller du andre nordmenn for sivilborgere. Så sier du da at på en måte de bruker selv levende menneskestatus og har fått fritak for juridisk personstatus? Yes, fordi de er borger, derfor er de fri. De har borgerrettigheter. Men betyr det at de oppnår immunitet? De oppnår immunitet. Men dette bør det skrives om. Ja, selvfølgelig, han tar det opp nå, og så skal vi sende ut, så skal vi diskutere det. Dette er ekstremt. Og det var det han fortalte meg, han som satt på Verdal der. Han fortalte meg at sånn... Immunitet, riktig. Så hvis du havner i retten mot en frimurer, så taper du uansett. For du er lavere i rang. For de har fått levende menneskestatus.
Dette yes. er helt sykt, og det burde absolutt vært på et ja. Menneskeland. Interessant det du sa om romerbitene og legionærer. Ja. Jeg kom over begrepet mytrisen. Ja. Du kjenner det til det? Ja, var de klar med det? Og de var medlemsmassen i mytrisen. Var hovedsakelig romerske legionærer. Og dette er nært knyttet opp imot symbolforståelsen ja, ja. Som går i skarabeen. Symbolforståelsen av skarabeen. Men hvis vi går videre fremover i tid, så vil vi se at av ordet mytrisen har vi i dag ordet mitraljøse som militært uttrykk. Og går du på etymologien igjen, så får du tilbake det med jern. Fordi at ordet mitraljøse betyr etymologisk jernskrap. Ja. Det andre som er interessant her, er når du nevner det å reise i viking. Mm. Fordi at ordet drøg hette var tidligere drøgr. Ja. Og det ble på 1800-tallet erstattet med ordet rekrutt. Innenfor. Ja. Men skal jeg si at det norske ordet som de har kjempet mest om nå, det er ordet Trondheim og Nidaros. Mm. Men vet dere hva Trondheim egentlig heter? Nei, ja. Trondheim heter Trottheim. Trottheim. Drottheim. Kongers hjem. Ja. Ikke Trond sitt hjem. Nei. Og ikke Nidaros, ja. Men Drotten sitt hjem. Ja, og på norrønt da, så betyr det kongebarns fødested. Drottheim. Det betyr det. Det måtte fjernes. Derfor laget de en falsk debatt. De sa, nei, Drottheim det er norrønt, så det vil ikke vi ha. Så da blir det enten Trondheim eller Nidaros. Det er valget. Nå får dere bestemme nok. Vil dere hette Trondheim eller vil dere hette Nidaros? Ja, vi som vil kalle det Drottheim da. Nei, dere får ikke stemme. Og det gjør de den dag i dag med alle slags ting. De legger frem en landbruksreform der du kan velge mellom to onder. Men det er ingen som nevner den tredje gode. Fordi den er ikke på forslagstavla. Og sånn splitter jeg og hersker jeg. Fordi de eliminerer alternativ for å omgjøre historien. Og det er tempelridderen sitt største mål. Det er å omgjøre historien, forfalske historien, forvirre historien. Sånn at alle sammen blir like forvirret. Fordi du skal være lydig til stormesteren og stormesteren alene. Oh God, oh Lord, is there no mercy for the widow's son? Det er et distress call, frimurers distress call. Gå inn til en guldsmed, skal jeg love deg 25% rabatt? Jeg. Hei, sier du. Ja, hei, hva gjør du, sier han? Nei, jeg reiser fra vest til øst og vest igjen, sier du. Ja, hva leter du etter da, sier han? Jeg leter etter det som er bort. 25% rabatt med en gang. Frimurekode. Skal jeg... Hyggelig å møte. Jeg er mester i losjen. Ja, ikke sant? Og det her er håndshakes, det er setninger, det er en oppbygging, og det er det som får dem til å føle seg spesielle. Ja, vi har en egen ordkode, som han ikke har peiling på. Han er sivilborger, han vet du. Skal vi rane den? Ikke sant? Og det skaper den her arrogante holdningen. Det her er han fyren som gikk forbi meg i dag, og begynte å josse til meg. Så roper jeg til ham, hva har du betalt for huset, du da? Hæ? Hva har du lagt igjen i arv til sønnen min? 10 ganger prisen. Kjem aldri til å tjene de pengene. Ikke sant? Han ble illsint. Ikke for det jeg sa, men han er illsint for den ånden vi representerer. Den sjel, den frihet, den norske folkesjela som vi representerer, de er livredde. Han hadde ingen grunnlag til å bli så aggressiv, han mann der. Det var ingenting jeg sa som skulle fyre opp han så gærlig at han begynte å liksom kjefte på meg. Og så, det der jeg opplever jeg hver gang. Skal du høre noe dumt? Forskjell på sivilborger og borger. Ja. Vet du hva står i grunnloven som betekker seg på for at du skal basere forskjellen? Ja. Bare langt der nede. Enhver representant og innkalt vararepresentant får av statsmessig godtgjørelse bestemt i lov for reiseomkostninger til og fra Stortinget, og fra Stortinget til sitt hjem og tilbake under ferier av minst 14 dagers varighet. Er du med? Ja. Vet du hva det står for eksempel i selvangivelsen om det samme? Vet du hvor mye du er nødt til å oppnå i reise fra og til jobben for å kunne oppnå så du kan begynne å strekke fra? Her har de alt. Her har de godtatt alt uten at de må komme seg opp der hvor vi er. Ja, ja, ja. De har alt.
Som har betalt for seg, står i grunnloven. Jeg har jo laget skoleplan for det politiske partiet som prøvde seg, som heter Demokratene. Og i den forbindelse er vi registrert i noe som heter for VOX. Og det er voksenopplæringen. Og AUF henter ut 17,5 millioner kroner for å drive skolering. 17,5 millioner i året. Og det gjør Bondelaget, SU, alle sammen. Lager sånne pensumsplaner, og skal få se dem. Har alle de papirene liggende på PC. Det er svimlende summer de tar ut. Og det er det du snakker om der. Det er reisegodtgjørelse og alt mulig sånn dillall. For at de skal få lov til å fremme sin politikk da. Utifra en sånn skoleplan da. Og det pensumet som er laget der, det kan jo dere også få. For det er jo veldig mye taledebatt, veldig mye, det blir mye lærerikt der. For det vi egentlig holder på med, det er politikk. Det er det vi holder på med. Vi opplyser politikere og folk. Ikke sant, så uten å være valgbar, så driver vi med politikk. Ja, eller folkeopplysning. Ja, folkeopplysning. Det er jo mye bedre. Ja, men folkeopplysning er politikk. Og det er det vi krangler om. Vi krangler om politikken. Vi krangler om opplysningen. Hva er den rette opplysning? Hva er den rette politikk? Ikke sant? Og det er det vi krangler om. Og selv om vi alle sammen hater politikere, så må vi passe oss for å bli det, sånn som vikingene. Ikke sant? Jeg har vært politiker og ble konspirasjonsteorist. Ikke sant? Og derfor er jeg veldig var på de herre. Når er det politiske fristelser ut og går? Og hva betyr det når Jonas Gahr Støre sier eierskapsstyrt utvikling? Pling, sånne ord plukker du opp med en gang når du har vært i politikken. For du vet hva det betyr. Eierskapsstyrt utvikling, det betyr at jeg bestemmer at du skal få støtte for å drive med hennes idé. Din idé, den skal jeg ta og lage så byråkratisk at du gir opp. Du skal få sende inn så mange søknadsskjema, og du skal få så mange dumme svar, at du blir så frustrert at du gir opp, så jeg kan få min eierskapsstyrte utvikling hos han. Fordi du vet hva du snakker om. Det gjør ikke han. Så jeg tar din idé, og eierskapsstyret, han. Og det er det de holder på med. Det er derfor de har Innovasjon Norge og patentløsninger og sånn. Og jeg vet det, for jeg har en verdenspatent. Jeg har en verdenspatent på en magnetvindmølle. Jeg har gått gjennom prosessen. Det kostet oss 1,3 millioner å få 350 000 i støtte. Fordi jeg ikke er med i den eierskapsstyrte utviklingsdelen. Ikke sant? Bare for å prøve å finne opp en liten magnetvindmølle. Ikke sant? Og dette her er ganske interessant, synes jeg, når de begynner å plukke. I dag står det en verden på Gran Canaria, og jeg er så av et helt annet selskap. Jeg har ikke noe igjen, ingenting. Jeg hadde ikke penger. Den dagen Innovasjon Norge sa, nå må du hoste opp 30 000, så skal vi hoste opp 130. 30 000, hva skal jeg hente fra? Jeg har nettopp fått brev fra Lensmann, og man skal ta bilen min. Så nå må vi ta det sammen. Jeg har ikke noe penger. Hvor skal jeg få 30 000 fra? Da må vi selge ut da. The show must go on. No pardon. Ja, no pardon. Hvis du har betalingsanmerkning, så får du ikke penger av Innovasjon Norge, selv Nei. Om du har blitt bevilget av det. Fordi hvis du har vært med i Lorsen, så slipper du sånne ting for at du får finansiert det. Du har jo en Lorsekis i Oltdalen, gikk 13 millioner konkurs, 2 år etterpå, 6,5 millioner i skatteinntekt. Eierskapsstyrt utvikling. Ja, glimmer du. Eierskapsstyrt utvikling. Det er ikke noe problem å gå konkurs når du er i rette lag. Og det er derfor folk fristes dit. Og da sier jeg, nå er det på tide vi forteller dem som er blitt fristet dit, at valgjemmers var dumt, men vi er villige til å tilgi. Og vi er villige til å se videre. Bare kutte ut tullet, og begynne å gjøre noe ordentlig. For vi kan ikke vinne med hevn og sinne. Vi må vinne med tilgivelse og kjærlighet. Det er det vi må vinne med, hvis ikke blir vi som vikingene, vi blir som dem. Da går det 200 år, så står det 100 frimurere og kaller oss konspirasjonsteorister. Eller konspiratører. Ikke sant? Det må vi passe oss for hele veien. Beskjerker gangen. Vi må alltid ta vare på den kjærligheten som driver oss til å gjøre her. Det som får oss til å møte opp i Oslobølga og prate, den må vi ta vare på, hvis ikke blir vi som dem. Ja. Og vi må være åpne for at en hel masse losjefolk er fanget der. Og de stakkarene må få komme ut. Og skal de komme ut, må vi konkurrere. Derfor er jeg nødt med ingenting. Så er jeg nødt til å bygge opp en bondegård.
Og det er jeg nødt til å holde på med. Så da må jeg på skroten og hente skit der da, og færre og rot i andre folks søppel da. Fordi de har så mye overflod, de som er med i eierskapsstyrt utvikling. At de hiver alt mulig. Så bare ved å færre og snok litt på skroten, så kan du fort finne noen magneter, og du kan finne litt vindmølleverktøy her, og du kan finne litt en sånn opplegg der. Og så fikk jeg etter et gammelt dykkefirma, så fikk jeg en 24 kW-generator. Ikke sant? Den skal jeg plassere oppe i bekken, ikke sant? Og så alt sånn der, sånn, og da er det bare sånn at siden de ikke vil være kompis med meg, så gjør jeg det jeg vil på min gård. Uten å spørre dem. Jeg vet bedre. Inntil videre. Ja, inntil videre så må jeg gjøre det. Det som er viktig for meg er at Morten kommer og filmer det. Og da har vi et pressmiddel med en gang. Hvorfor er jeg mot grønn utvikling når jeg gjør grønn utvikling? Hvorfor liker ikke dere at jeg lager hydrogengass og lager gratis strøm til meg selv? Bare med å lage hydrogenceller og noen lite dampgreier som er ordnet. Jeg har en kjempefin modell som dere får se senere. Som Siv har laget, for jeg er ikke så veldig sånn... Det er laget ferdig da, med bygninger og høns og alt mulig rundt. Ja. Og så har du en varmetråd og sånn. Og det der er et eksempel på hvordan vi kan dyrke hele året. Fordi, og det er ikke bare at jeg er bonde at jeg er opphengt i landbruksting, det er grunnprinsippet i enhver nasjon. Først må man fø seg selv. Ikke sant? Det hjelper ikke at vi selger olje til hele verden hvis ikke vi en gang lager vår egen potet. Vet du paragrafen i grunnloven? Den er for fiske og landbruk. Enhver har rett til et miljø som sikrer helsen og til en natur der produksjonsevne og mangfold bevares. Naturens ressurser skal disponeres ut fra en langsiktig og allsidig betraktning som ivaretar denne rett også for etterslekten. Den er glimrende. Ja, det er den jeg bruker. Det er helt suverent. Og derfor jeg sier at siden dere ikke vil ta meg med, jeg må betale skatt, men jeg får ikke noe støtte. Derfor må jeg bare gjøre som jeg vil, sånn at etter... Fordi at kongen kan holde på med det jeg har holdt på med. Men de er allerede som de har. Ettermæle skal ikke nevnes. Ettermæle hører staten til. Ja, de tror jeg. Og det har med den nye formen for gravlegging. Fordi at ordet for gravstøtta er det samme som brukes for monoliten, ja. Obelixen og alt det. Ja. Stele. Standing Rock er det engelske uttrykket. Så når du har lagt deg inn i vigsla jord, ikke sant, inn under en stele, så er du på skjelplan lost i faenskapet. Ja, vet du hvordan gravlund på Island ser ut da? Nei, jeg har ikke vært. Ser ut som en helvetes svær skog. Ja. For på Island så er det kultur at av liv er du kommet. Ja. Ikke av jord er du kommet. Av liv. Eller mor, er du kommet til liv, skal du bli. Og, det, og da grev de ned et tre. Ja. Og det treet kommer da opp av graven som liv. Og dette med at vi kommer av jord, har igjen med skarabeen som symbol. Fordi det som er hevda, er at skarabeen bestod kun av hankjønn. Og at de selv befrukta seg i den her møkra som de samlet, ikke sant? Ja, ja. Og at det da kom opp nye fra jorda. Veldig interessant. Skarabeen er også en stor familie med forskjellige bilder. Sånn at det er et slags våpenkappløp mellom de hannene. For saken er egentlig den at der er jo hun også. Ja, men han, for at han skal kunne få lov til å formere seg, så må han ha den der store gjødsel-greiene, ikke sant? Ja, og så er det mange hånda om beinet, ikke sant? Ja. For den der hoa som han vil kapre. Ja, ja. Ja, sånn kunne det virke som det var bare hånda. Men det er litt interessant da, for i norrøn mytologi er det 254 guder, og 60% av dem er kvinner. Ja, men i forhold til skarabeen, så er det ganske enkelt sånn, av mannskitt er du kommet til mannskitt, skal du bli. Ja, riktig. Riktig, og det er det det betyr. Ja. Men hvis du ser i mytologien, så står det, og det er jo veldig interessant da, fordi Odin betyr bare ånd, ja. Og Thor betyr mannlig menneskelighet, bonde betyr Thor, og Thors far er Odin, og Thors mor er jord.
Hva får du når du blander ånd og jord? Da får du et menneske. Og det mennesket er Thor. Derfor lengter Thor etter å dyrke, etter rettferdighet. Og dagens Mjølner heter penger. For med det kan du skape, og med det kan du ødelegge. Så dagens Mjølner heter for norske kroner, eller EU, eller dollar, eller hva du vil. Det er det som er dagens Mjølner. Og så har du en del andre ting i mytologien om styrkehanskene og styrkebeltet, og de her geiteren, for det går på stahet. Ikke sant? Og ene geita halt, for mennesket er svagt. Ikke sant? Og det er en del sånne ting da. Og jord lagde Thor med Odin, og derfor så kommer vi av liv, eller som de sier, av jord. Ikke sant? Fordi jord er vår mor. Odin er vår far. Om jord er menneske. Ikke men, skapelse. Men kan du bare skyte inn at Morten, du har en mening om Odin, at han er på en måte tilkoppet i Rom. Kan du forklare litt om det? Nei, jeg har bare forsket i det. Jeg ser jo den samme kresenten som og Odins ene øye. Kresenten ja, Odins øye, som er det samme som islam. Det er en helt vanlig feiltakelse. Ja, ok. Fordi at Odin kastet sitt øye i Mimes brønn, ja. Så han kunne få se, for det var så mye løgn ut der. Derfor tok han av seg det ene øyet, så han skal vite at han er svak, og fordi at han skal se løgna. Det er derfor han har to ravna, som sladrer til henne hele tiden. For han kan ikke stole på hva folk sier. Der kommer det ene øyet i Odins religion. Ja, for det var de to ravna. Og det er noe helt annet enn all seeing eye. Fordi all seeing eye er et kontrollerende øye som står uten et element. Det står alene. Inni en sånn en. Ja, ja. One eye in one unit. Mm. Kontroll. Mens Odins øye er bort. Det er helt vekk. Det er ikke der. Mm. Ikke sant? Han ga det opp imot at han kunne få sannheten fordi at det er så mye løgn. Så det er helt annen mytologi bak det. Er det. Så det er to forskjellige mytologier, og likens det her med vikinger og horna til hjelmer og sånn. Ja. Det er jo litt topplig. Du kan prøve å gå gjennom en bjørkskog med horn på hjelmen. Jeg skal fortelle deg, du høper igjen den, ja, fordi... Så det er mye sånn. Og hornene kommer fra Baal. Fordi den katolske kirke måtte assosiere vikingene med Baal-profetene for å få skikanert dem. Mm-hmm. Likens som vi gjør med muslimene i dag. Splitt og hersk. Skylde på finnen for sine egne ugjerninger. Det er jo det er Hitler... Ja, ikke sant? Det er jo sånn, det er Putin sin feil at Trump vann valget, ikke sant? Ja, ja det er sånn, det er sånne helt sånne tåpelige ting. Det er republikanerne som er rasister, og så er det demokraterne som skapte kukkerhus. Men du må, når det gjelder akkurat dette med den dype mytologien på Odin, så har jeg folk som er flinkere enn meg på akkurat det. Hva med Loke oppi det her? Loke betyr enkelt og greit logikk. Okay. Det betyr det gjerne. Og så hør her, hvis du bare bruker logikken, jeg skal vise deg et bilde etterpå som jeg har med på PC-en, så skal jeg vise deg forskjellen, fordi den katolske tro har lært deg opp til å tro at mennesket har en kropp som trenger fysisk arbeid, utøvelse og trim for eldre. Og så har du en sjel som må gå i kirka. Ja. Det er det vi har opplært til. Vi har kropp og vi har sjel. Men i norrøn mytologi så har vi hug, vi har minne, vi har arv, vi har forpliktelse, vi har masse element, og dette har jeg tegnet opp i en grafe som du skal få etterpå. Alt dette er tegnet opp der, og der kommer Loke inn. For hva er det Loke egentlig betyr? Loke er det de holder på med på Stortinget. Alt er logisk, men ingenting er bra. Men det er logisk. Ja, og så er det logisk. Og hvis du bare bruker din logiske tanke uten å følge hugen, da er det automatisk urettferdig. Men du kan argumentere at det er rettferdig. Og det er logikken. Derfor kan kroppen bare leve av loke. Kroppen lever av loke, av hug, av ånd, av kropp, av like, som det heter. Det er likhet, det er kroppen. Likhet, det vi må ta vare på, spise og drikke og bla bla bla. Og alt dette skal du få på en grafe som du kan legge ut på nettet, som er veldig godt skissa. Og det var herre, det var viktig for den katolske kirke å ødelegge. Fordi den katolske kirke og det norske demokrati, det og hele jussen i Norge,
er basert på logikk. Den er ikke basert på hele mennesket. Det er basert kun på det logiske. Og det logiske kan ikke være rett. For hvis det logiske er rett, så blir noen for lik behandling er urettferdig behandling. Hvis du behandler meg like som du behandler deg i alle saker, så blir en av oss urettferdig behandlet, for vi er så forskjellige. Enkelt forklart. Du bruker hvilken størrelse i sko. Ja. Han vil ikke passe deg. Nei, men logikken sier at det er mye lykkere å produsere sko etter den størrelsen, ikke sant? Han prøvde vel det i Kina, gjorde han ikke igjen, og balla av fotene til de damene sammen. Ikke sant? Jeg har en fin fortelling. Legget den ut på Facebook, den du. Om Loke. Om Balder og Loke. For Balder, vet du, han var så god han, at kona hans, Nanna, død når han ble skutt av Hød. Og Hød er dagens politi. Hød er blind. Han er sterkere enn alt det sammen. Men han er blind. Han kan ikke se. Og så hadde de norrøne gudene hørt at Loke var, at Balder var trua. Så Balder var da trua, så de ville beskytte den med sykdom, beskytte den mot stein, mot fjell, mot sykdom, mot dyr. Alle måtte sverge at de aldri skulle røre Balder. For Balder betyr medmenneskelighet. Og den er unik. Medmenneskeligheten elsker alt, tåler alt, utholder alt. Ikke sant? Og for å beskytte Balder da, så kastet de en masse sånne ting på den. Men Loke, han syntes ikke det var logisk at han skulle få guddommelig beskyttelse. Det syntes Loke var urettferdig. Så for å unngå å drepe han selv, så kledde han seg ut som en kjæring. Og så gikk han til Hød, som er blind, og så sier han, vil ikke du prøve om alt virker? Og så sier han, så ordner han en pil av misseltinn. Og du vet misseltinn, den som vi skal kysse under. Du vet at det er et snyltetre. Eneste måten misseltinn kan vokse på, det er at han snylter fra et annet tre. Snyltetreet var så ungt at det kunne ikke kreves å sverge ed om ikke å skade Balder. Derfor så tok Loke i sin forkledning som kjæring og smidde en pil av den og ga den til Hød, som er dagens politi, og så sa han, har ikke du lyst til å fristes og skyte på Balder? Her har du en pil til meg, så skal jeg vise deg hvor du skal sekte henne. Og politimannen sprang. Hød, skaut. Og Balder død. Medmenneskeligheten forlot mennesket. Fordi logikken tok over. Derfor har vi ikke lenger medmenneskeligheten. For den har dødd, og den ligger hel. Og hel har lovt at du ikke skal slappe ut Balder før ved Ragnarok. Ja. Jeg har lyst til å skifte navn, ja. Men all, hør med Atle Holtan om her, han er enda flinkere enn meg. Jeg er bare baby her i forhold til han. Ja, han har studert alt her hvor det kommer ifra. Og i Danmark sitter en mann som heter Haukur Haldorsen. Haukur Haldorsen er professor i mytologi. Han vet også alt om her. Han bor i Danmark, han bodde på Island før, han bor i Danmark nå. Han er en læremester. Du er helt sikker på, det kan ikke være noe som er usikkert. At det er, nei, det er i forhold til den mytologien. Nei, altså, at det er noen kunne ha påvirket altså, det. Altså, jeg bruker mytologien som psykologi til meg selv. Ja. Og for min del så er det fullkomment. Ja. Men om det blir fullkomment for deg, det er jo opp til deg om det hjelper. Jeg tenker om det er noen som kan ha vært her og forvridd. Alt kan være vridd. Forvridd. Ja, men altså, det kommer jo fra Vålhusball. Ja. Det er ikke forskjellige vinkler på det. Vålhusball er rimelig gammel også. Ja. Og på Island så har de ikke vridd på noe. Der ligger originalbøkeren. Okay. I museet så jeg anbefaler alle som ser dette her. Dra til Island. Bruk penger der. Er det flatøybok? Det er bare å gå på museet og si jeg vil ha alt. Jeg vil vite alt. Ja, det er bare å gå til Island og si jeg vil ha alt, det er nordmann. Da tar vi de trøyekusferien der til sommeren. Ja, det anbefaler jeg alle sammen. Alle som er rotløs, dra til Island og finne igjen dine røtter, for der ligger alle bøkene. Jeg vil ikke ha noen flere bøter. Nei, vi må ikke ha noen flere bøter. Nå fikk jeg fartsbot på turné, og så skal jeg se om jeg får betalt parkeringen.